Det der er baggen min. Hva er det i baggen da? Gymklær. Hva er det skal jeg gjøre? Stopp og dytt meg. Hva vil du? Banker jeg. Hva skjer nå? Hva skjer? Kom igjen, vi følger etter. Er det bra, hva skjer? Nå er det nok! Hva gjorde du det der? Hva sa du? Bare kaste deg ned trappa, og da får tida bølna over. Det er bra, det er viktig. Ja, snakk så. Skal du noe? Bra.